Innholdet i denne videoen og denne podcasten er ikke noe råd om å investere eller noen sånne ting. Det handler kun om min erfaring og hva jeg har lyst til å dele med deg. Du må aldri bruke penger som du ikke har råd til å tape når du investerer. Hei, dette er min første episode av podcasten. Tror jeg kommer til å kalle den for The Thomas Show. Jeg er litt usikker, The Thomas Show, eller lokalpodcasten. For det er litt sånn lokal nærradio-greie. Men nærpodcasten, kanskje, vi skal kalle den. Jeg vet ikke, vi får se hva jeg kaller den. I hvert fall, i dag skal jeg snakke om bitcoin. Det elsker jeg. Jeg er en gründer. Jeg har startet et IT-firma, og startet jeg privat et forskningsfirma. Og så har jeg gjort det helt greit med det. Og så tenkte jeg at jeg har lyst til å dele mine opplevelser, for dette. Da jeg var ung, så hørte jeg på The Sunscreen Song, og den ga meg veldig mye, veldig ofte. Og det har jeg lyst til å dele med deg. Litt om alt mulig, mitt liv, hva som helst, men da handler det om bitcoin. Så la oss se på hvorfor jeg tror at bitcoin kommer til å bli steinmye verdt. Se helt til slutten. Nå må jeg ha på meg briller sånn at jeg ser noe. Det kan jo bli litt grann blått i brillene, men så vidt. Ok, så greier det at en bitcoin kan du dele opp i 100 millioner øre. Altså som du ser her sånn, så er en satoshi 0,0001 bitcoin. Så 100 millioner satoshi i en bitcoin. Så du kan faktisk kjøpe 0,0003 bitcoin, for eksempel. Så du trenger ikke å kjøpe en hel bitcoin. Du trenger heller ikke å sende en hel bitcoin. Så ører, det er satoshi på bitcoin-språket. Og hvorfor skal prisen opp? Altså, hvorfor går prisen opp? Her har vi en grafe som heter Stock to Flow. Den er laget av en nederlender, som heter Plan B. Og han er veldig kjent i bitcoin-miljøet. Han har utviklet denne modellen. Som forutsier fremtidig pris, og ja, han behøver ikke ha rett, men han har hatt rett til nå. Dette skal jeg forklare litt nærmere. Vi kan se her at disse fargene, du ser en linje, det er en tjukk linje, og så er det en tynn linje. Den tynne linja, det er det han forventer av gjennomsnittlig pris. Den tykke linja, det er den faktiske prisen. Du ser at det går fra 2012, og så går det fram til 2024, der vi er i dag, og det ligger da på rundt den, ja, 90 000, rett under 90 000 dollar. Hvor modellen sier at gjennomsnittsprisen nå skal være 138 000 dollar. Du ser disse strekene her, det er det vi kaller halvering, og halvering, det skjer hvert fjerde år. Så ser du det at det er en farbeskala på siden, det er antall dager igjen til halvering. Det vil si at når det går fra lilla, som du ser cirka her, da er det i mai 2024, over til rød, da er det en halvering. Da skjer en halvering, og så tar det fire år til neste halvering, som er her oppe. Skal jeg forklare halvering og sånne ting? Skal vi se. For det første, så bruker bitcoin en del strøm, og det er disse minerne. Miner er bildet av her. Disse serverne, det finnes veldig mange av de, og de bruker mye strøm for å sikre det. Og det kan jeg forklare senere, men i hvert fall, de bruker en del strøm, og per i dag så koster det ca. 81 000 dollar, og mine i en bitcoin. Det som skjer, det er at hvert tiende minutt så går det en transaksjon på bitcoin-nettet. Og da finnes det masse minere som prøver å være den som vinner denne transaksjonen og utfører transaksjonen. Så hvis du sender 0,001 bitcoin til meg, så går den transaksjonen etter 10 minutter. Det kan hende du er heldig å sende den da liksom et minutt før den går. Men i hvert fall så er det en
miner som tar seg av denne transaksjonen. Og så må denne mineren, han må shake hands med i hvert fall 3 andre minere, hvis ikke jeg kan ta feil, for at denne transaksjonen skal gå gjennom. Så det må være 3 eller 4 uavhengige partnere som signerer på at ok, disse transaksjonene går nå, og da gjør vi endringer i Bitcoin-nettet. Så derfor er det så sikkert, for at disse ulike som signerer, de sitter jo overalt i verden. Disse minerne, de koster som sagt mye strøm, og de får 3 bitcoin per transaksjon de vinner. Så hvert minutt så gis ut ca. 3 bitcoin til den mineren som vinner. Og så samarbeider folk så at de deler liksom det de vinner da. Men 1 bitcoin koster i sitt strøm nå ca. $81,000. Halvering. Dette er halvering. Og som du ser her, så i 2009, så den som gjorde en transaksjon, dette var første året bitcoin levde, den som gjorde en transaksjon, den fikk 50 bitcoin betalt. Det blir som banken, at du sender en transaksjon, og at banken da tar, den får en liten fee. I 2012, så var det en halvering, og da kanskje du forstår hva halvering er. Halvering betyr faktisk at det antall bitcoin du får for å ta den transaksjonen, halveres. Så var det 25 bitcoin. Og så i 2016 var det en ny halvering. Da fikk man 12,5 bitcoin. Og så i 2020 fikk man 6,25. Og fra mai 2024 i år, så får den som tar seg av transaksjonen 3,125 bitcoin. Det vil si at prisen går opp, fordi at han som bruker $81,000 på å finne eller få betalt en bitcoin, han vil jo ikke selge sin bitcoin for under $81,000. Altså hvis din transaksjon, hvis det koster deg, la oss si at det koster deg 10 kroner å lage en bolle, så vil du ikke selge den bolla for under 10 kroner. Nå er det sånn at det ligger masse bitcoin i LND bitcoin på børsene, og de er jo laget allerede, og de ligger der ute. Så de hadde jo en lavere produksjonskostnad, mens halveringen kom i mai, og da regner man ca. 6 måneder etter halveringen, så begynner de nye bitcoinene å komme på børsene, og produksjonskostnaden er mye høyere. Så da dobles normalt, eller ja, du vil i hvert fall ha en dobling av prisen, men året etter halvering, altså i 2025 nå da, og 2021 forrige gang, og så 2017 forrige gang der igjen, det er da man ser at prisen går i taket. Og prisen kan gå 10 ganger, den kan gå 5 ganger, den kan gå 3 ganger, den kan gå 20 ganger, det vet man ikke. Og så kommer den kryptovinter ofte, og det er når prisen dropper. Det kan vi gå tilbake på stock to flow og se. Her ser vi, som sagt, at i det, la oss ta for oss 2016, er ganske enkelt. Så her sånn, så var det en halvering, og så ser vi at prisen økte, og den nådde faktisk modellprisen, som var på $3,900, og sikkert over modellprisen. Så i 2018, så var, la oss se, februar 2018, 6. februar, da var 1 bitcoin nesten $8,000. Og det er ikke så lenge siden, i hvert fall ikke hvis du er 47 år som meg, så greier jeg det at alle sier sånn, åh, nå er bitcoin så dyrt. Det er dyrt. Det var dyrt i 2018 også. Det var mange av mine venner som sa, nei, nå, jeg venter til det faller, jeg. Ja, det faller jo, men da må du gå inn akkurat når det faller, ikke sant? Og greia er det at vi, i hvert fall de fleste jeg kjenner, og meg selv, er det sånn at vi tjener penger, og så bruker vi pengene. Hvis ikke sparer pengene når du får dem, så bruker du dem. Og det er litt av greia det jeg lærte av pappaen min. Spar mens du har, for du kan ikke spare penger når du ikke har penger. Du må rett og slett spare når du har. Så ser du at det er en topp, cirka 18 måneder etter halvering, pluss minus, så la oss si halveringen var nå i mai, og så 18 måneder etter det er november-ish 2025.
Da begynte en kryptovinter, og da ser du at prisen gikk da fra toppen i 2018. Ja, det var slutt desember 2017. Da var den på 16.000. Den var vel oppe i 19.000 en dag. Men ok, du ser at den dropper fra 16-17.000 til bunnivå i den kryptovinteren, som vi kaller det, til 3.500. Altså, det er, den faller som en stein. Og det, sånn er bitcoin. Hvis du skal være i bitcoin, så må du regne med at den faller. Og du må kunne sitte rolig. Vi kaller det at det er blod i gatene. Når det er blod i gatene, bare sitte rolig. Det er ikke nødvendig. Du kan ikke investere i bitcoin hvis du har lyst til å tjene raske penger. For det gjør du ikke. Du tjener penger over 4 år. Det gjør du. Du tjener penger fra, regner med, fra i år og til neste år. Men når 2027-2028 kommer, i hvert fall 2027, da vil vi oppleve en kryptovinter. Og så vil du, du vil jo ha en opptur i kryptovinteren også, men så kommer du nære da denne halveringa, og så vil det være en ny opptur. Ja, så nå ser du det, at vi har kommet ganske langt ut i den røde, vi er på vei over i den gule, og at vi snittprisen kan plan B regne med at snittprisen blir da en rundt $420,000, kanskje helt opp til $500,000, altså 5 millioner kroner per bitcoin. Det kan godt hende at han tar feil. Det kan godt hende at vi ender på, det er mange som tror at vi ender på en $250,000. $250,000 er uansett 2,7 millioner kroner. Så det er relativt mye penger i forhold til hva den koster i dag. For i dag koster den akkurat nå koster den rett under 1 million. I går koster den 1 million kroner. Så dette er sånn det fungerer. Det var mye om bitcoin. Og det var min første podcast-episode. Jeg tenker at det blir ganske mange av de. Vi kan snakke om masse forskjellig. Og så tenkte jeg at jeg legger ut på YouTube, og så kan du skrive kommentarer under. Hvis det er noe du tenker at jeg kan snakke om. Jeg kan snakke om hva som helst. Og jeg er privatetterforsker til daglig, så jeg kan alltid svare på det. Jeg vil bare drudle om alt jeg tenker på, og det kan sikkert være ganske kjedelig for mange. Men kanskje noen synes det er litt greit. Jeg tror jeg har en dash ADHD, og kanskje en dash OCD på ting og tang. Jeg er veldig, veldig glad i å ikke bare tjene penger, men også spare penger. Fordi at å spare penger, så tjener du penger. Du sparer penger. La oss si at jeg går, når jeg går på Kiwi, så går jeg alltid innom, jeg ser alltid i søppelkassen, bare for å ta en titt hvis det ligger en flaske ganske høyt på toppen. For da kan jeg jo ta med den inn, du kan trykke på den lotteriknappen, og så kan jeg vinne 100 kroner. Ikke sant? Når jeg kjører på hytta til Rødbær, nei, på Uvdalen, da stopper vi alltid på sånn sjokoladepause på Lampeland. Også, jeg kaller det Rampeland. Og på bensinstasjonen der, den stenger ganske tidlig. Det er alltid folk som har tømt bilen for flasker. Da kan du glatt gå opp på 20-30 kroner. Sjokoladen er så gratis, ikke sant? Vi kjøper på Kiwi, vel kan merke. Så greia er det at du, alle kan bli rike. Du kan bli rik. Om du er 18 år, eller om du er 40 år, eller om du er 70 år. Når jeg er 70 år, er det klart at det er kanskje litt vanskelig å bli rik, men han som startet her, Kentucky Fried Chicken, han er ganske gammel, før han fikk suksess med sin oppskrift. Og det handler jo egentlig om å bare være best til å være deg. Ikke sant? Jeg er best til å være meg, jeg prøver å være best til å være meg, og så må du prøve å være best til å være deg. Og denne podcasten handler nok kanskje om hvordan jeg har levd livet mitt, hva jeg tenker at andre bør, ikke nødvendigvis bør gjøre, men jeg elsker å dele, fordi at alt jeg har lært, har jeg lært andre mennesker. Og det er noen ting som har vært helt uvurderlige, jeg vet ikke om det er uvurderlige er et ord, men i hvert fall som har vært sinnssykt viktig for meg i livet mitt, som jeg har lært kanskje i en skiheis, snakket med en eller annen ukjent dude i tekroken, så snakk med mennesker. Hør på mennesker. Ikke ta alt for god fisk, for det er jo mange som har gode ideer som
ikke nødvendig er like god idé for deg da, eller for meg. Men hør på andre mennesker, og de gode ideene, de gode rådene du får, som du tenker at det der var godt råd, følg de, prøv det. Det er så mange gode råd vi skal snakke om. Vasking, orden. Ha orden hjemme. For at hvis du tar ansvar på å, hvis du tar eierskap på orden, hvis du, før du legger deg, setter stolene ordentlig, legger putene i sofaen ordentlig, så vil du også ta eierskap på livet ditt på andre områder. Det er nemlig ikke så veldig vanskelig. Det samme med penger. Hvis du føler at du lever fra hånd til munn, at du får inn lønna, du klarer liksom ikke å spare så mye, det blir liksom ikke noe ut av, og det er krise hvis du mister jobben, da styrer pengene deg. Men hvis du tar kontroll på pengene dine, hvis du klarer å få til sånn at du tjener mer penger enn du trenger, da kan du spare, ikke sant? Hvis du har kontroll på, og da går litt hobby det, for da klarer du det så fint. Og det samme er med å holde rent, da er du mindre syk. Hold rent hjemme. Lær å vaske. Ja, det går å stå opp klokka 12 på formiddagen hvis du har en jobb som tilsier at du kan det. Men hold det rent. Du kan være latsatt på andre ting. Hold det rent. Hold orden på ting. Jeg tror at det er i hvert fall en ting jeg har fulgt. Jeg er ikke sikker at jeg har rett i alt, selv om jeg pleier å si det. Men jeg kan i hvert fall fortelle deg hva jeg tror er rett å gjøre. Så kan du velge om du følger det. Vi ser når neste episode kommer. Det kan hende aldri kommer, eller kan det kommer om 2 dager. Det får vi se på. Takk for at du valgte å høre på meg, eller se på meg. Lykke til med livet ditt. Ha det. Thank you.